kommet i nord, og du ønskes velkommen til Fredskapellet i Narvik. Fredskapellet sto ferdig og ble vigslet av biskop Vollert Krohn Hansen 14. desember 1957. Fredskapellet brukes i dag som gravkapell for alle trossamfunn, og kapellet er, som dere kan se, omgitt av flere kirkegårder. Ved kapellet er det også flere krigskirkegårder og minnesmerker for de som falt i andre verdenskrig. Da Fredskapellet sto ferdig, erstattet det gamle Narvik gravkapell, som ble skutt i stykker av tyske styrker i april 1940. Bare et drøyt år etter at det sto ferdig og ble tatt i bruk. Som dere kan se var det ikke mye igjen av det gamle gravkapellet. Men kirkeklokken ble restaurert og brukt i det nye klokketårnet. Fredskapellet er rikelig utsmykket med vakker symbolikk. Duen over klokkene symboliserer den hellige ånd og er laget av billedhugger Finn Eriksen. Eriksen har også dekorert hovedinngangen med motiv fra Jesu ord, se på fuglene under himmelen. Og han har laget bronseskulpturen over sideinngangen som symboliserer oppstandelsen. Noe av det mest spesielle i Fredskapellet er altertavla malt av Aksel Revold, med en himmel over Narvik by. Om altertavla skrev Revold selv: «Min opprinnelige idé var å bygge motivet over salmen Den store hvite flokk. Men når det nå står ferdig, er nok den riktige betegnelsen for motivet Deilig er jorden, prektig er Guds himmel, fra Ingemanns skjønne salme med samme navn.» Fredskapellet har et sidekapell kalt Sekskanten, som blant annet brukes til mindre seremonier. Som dere kan se er kapellet vakkert utsmykket av kunstmaler Arne Linder Olsen. Her ser vi lammet med seiersbanneret, symbolet på den seirende Kristus. På utsida av Fredskapellet kan du se en av svært få urnemurer i landet, som ennå er i bruk. Fredskapellet er omgitt av velstelte kirkegårder, parker og vakker natur. Bare E6 skiller fra Elvedalen, et mye brukt friluftsområde for folk i byen. Som dere så på dronebildene i begynnelsen av videoen, er kapellet omrikket av gravfelt på alle sider. I tillegg er det, som du her kan se, en relativt ny urnekirkegård,
Krysser du jernbanelinja, kommer du til den gamle kirkegården som ennå er i bruk.